Guten Morgen, alle sammen. I dag så er det den. Der sto det ingen... Oi, nå så dere nesten nussebildet her. Jo, torsdag 29. juni er datoen i dag. Og hei, jeg har vært borte en uke. Det er torsdag 29. juni i dag, og jeg har vært borte fra YouTube i en uke nå. Og jeg har ikke sagt hvorfor til dere, fordi greia var at egentlig så var ikke det planen min. Men så ble det sånn at jeg la ut den her forrige videoen, altså den ett år skadefri, det la jeg ut onsdag forrige uke, eller torsdag, husker jeg ikke. Og da, torsdagen da forrige uke, så kom my boy, kom til meg og var her til lørdag, så da postet jeg ingenting. Jeg vet at jeg kunne vært en suveren YouTuber og hatt forhåndspubliserte videoer, men det hadde jeg ikke. Han var her til lørdag, og på lørdag så stakk jeg på VG-lista og var ute, og på søndag, husker jeg ikke. Og så begynte jeg å komme inn i en sånn liten sånn drittperiode igjen, sånn som jeg har av og til. Og fant egentlig ut av da mandag, tirsdag-ish, at jeg ville ta en bitte liten pause. Og det har jeg gjort nå, fordi at av og til så må man liksom bare sette seg ned og tenke på seg selv. Og det er det jeg har gjort nå, og jeg har på en måte ish sagt ifra litt grann på Instagram, men jeg sa ikke ifra sånn ordentlig. Fordi at det var ikke planlagt at det skulle bli sånn her, men det har det blitt nå. Og jeg har mistet litt motivasjon for YouTube, og ja. Så jeg har merket på en måte at det å sette opp på en måte fotobokser og lys og kamera og sånne ting, det har ikke fristet noe i det hele tatt. Men det å vlogge, det er noe jeg liker veldig godt, så det har jeg ingen problemer med. Fordi jeg tenkte jeg skulle vlogge i dag, i morgen og på lørdag faktisk. Fordi greia er at det er, juni er jo Pride Month. Noe som vil si at, altså de fleste vet hva Pride Month er. Altså at man feirer homofile, bifile, transseksuelle, alt sånt. Og ja, viser at vi er stolte av hvem vi er og la la la, vi. Altså, jeg er jo med fordi at jeg har lyst til å støtte Ole, for jeg skal være med Ole disse tre dagene her. Pluss at vi skal møte noen andre også, tror jeg, etter hvert. Så, jeg gleder meg veldig. Jeg var og så på Pride-paraden i fjor, og synes det var helt fantastisk. Og i år skal jeg faktisk gå, men det er på lørdag da. Det er ikke før på lørdag. Så jeg vet ikke helt, altså greia er at jeg er jo kjent for å lage ganske lange vlogger. Så jeg vet ikke om jeg kommer til å putte alle disse vloggene her i en video, men det finner jo dere ut nå om jeg legger ut den her på en dag, og så kommer den i morgen, og så kommer den overmorgen. Det er det jeg tror det kommer til å bli sånn, fordi jeg, som sagt, jeg snakker selv mye. Nå bare nå så har jeg filmet i nesten 4 minutter, og jeg har ikke engang reist meg på senga. Men jeg tenkte at etterpå, når jeg skal sminke meg og sånn, så er det sånn, kan ikke du lage sminkevideo, kan ikke du, nei. Så det jeg tenkte er at jeg kan ha en sånn liten sånn get ready with me, hvor jeg bare forklarer litt grann hva jeg har gjort de siste dagene mens jeg sitter og sminker meg. Is that a deal or a no deal? Nå så skal jeg i hvert fall rydde rommet mitt, fordi før han her kisen kom hit, så rydda jeg hele rommet, hele leiligheten, og jeg vasket støvsugd og sånn. Så nå er det så digg å bare, åh, ha det litt rotete, you know what I mean? Ingen imponerer, men tenker at jeg kommer til å vandre litt rundt her med det jævla kamera, så nå må jeg rydde da. Og så har jeg bestilt hårfarge, så no worries. Jeg vet det er veldig mange som bare, skal du farge håret snart? Faen, jeg er så lei av å se deg, er du ginger? Jeg har faktisk fått spørsmål om jeg er ginger. Nei, jeg er ikke ginger. Hallo? Ser du ikke etterveksten min her? I'm not a ginger. Det er ikke det at det er galt å være ginger, det er ikke det. Men jeg er ikke ginger, ok? Så nå så tenker jeg at først så går vi til postkassa for å sjekke om hårfargen min har kommet. Og så går jeg og dusjer, og så lager vi mat, og så fikser vi oss. Er det greit? Yeah. Faen, hvor fint vær det skulle være da. Hårfargen hadde ikke kommet. Faen. Nå er jeg ferdig å dusje, og tenkte jeg skulle lage meg noe mat. Rett før jeg hoppet i dusjen og sånn, så vasket jeg kjøkkenet, og jeg har vasket rommet. Og jeg kan jo vise dere, for det greia er at jeg har flyttet senga og skjøtt nå. Ettersom at jeg fikk ny TV.
Den er jo pretty stor da. Fordi greia var at senga mi, den sto jo her. Og da hadde jeg liksom alt det her der borte. Altså det er skrivepult der og sånn, så den er kastet ut. Men jeg hadde ikke hatt plass noen annen vei enn å ha det sånn her da. Jeg kunne jo ha hatt TV-en der på en måte, men da han dekket liksom vinduet og det var så mye styr. Så nå står det sånn her. Og er relativt fornøyd med det. Så yes, det var litt bare det jeg skulle vise til. Se hva jeg har på meg. Fordi greia var at dere vet jo på torsdag, nei, søndag som var nå, så hadde jo jeg og Tina, Bea og Emma, vi hadde klesalg. Noe som gikk veldig greit, faktisk. Det var veldig koselig å hilse på dere og sånn. Og da, når vi var ferdige, og når vi skulle rett og slett si ha det og sånt til hverandre, så bytta vi litt klær da. Så da kjøpte jeg den her av Emma. Og jeg vet ikke helt hva jeg synes om den. Vent, jeg kan sette den bedre her. Jeg er litt usikker, for den er lang da. Så jeg tror det egentlig bare må prøve meg litt frem, og så kjenne på litt sånn, om jeg skal gå i den her i dag, eller om jeg skal la være. Fordi Emma bare, ja, men den passer til deg, fordi hun mente at det her var sånn kult da, så den var ikke, bare sånn fisefin liksom. Så jeg bare, jeg kan være fisefin, det er ikke det. Men ja, så jeg skal prøve å gå den her i dag, og så skal jeg se hvordan jeg føler på det, om det er noe jeg vil ha. Hvis jeg synes det er behagelig, så kanskje jeg gir den bort. Er det nå. Nå skal jeg få lage meg noe mat. Jeg er fette sulten. Jeg har ikke spist i hele dag. Det står i en taco fra jeg hadde besøk. Det er en uke siden. Tacoen har stått her i en uke. Burde jeg fasten? Kanskje, ja. Det som er greia er at dere som har sett Glee vet jo hvem som dør i sesong 5. Og det her fikk jo jeg vite for veldig, veldig lenge siden. Så jeg sitter jo bare nå og blir mer og mer glad i den karakteren. Og jeg vet at det er bare en og en halv sesong til den personen dør. Og jeg gruer meg. Og for de som ikke har peiling i det hele tatt, så er Glee en sånn musikalserie, hvor det er en av hovedpersonene som dør i virkeligheten, og så er det en episode som er tilegnet denne personen da. Og jeg gruer meg sånn at denne episoden kommer, det blir så jævlig trist! Men jeg tror faktisk Ole kommer snart, og så skulle vi, jeg vet ikke hva man snakker om, men vi skulle forse litt her før vi stikker ut, I don't know. Nå sitter jeg og har livestream. Jeg skulle jo egentlig sminke meg mens jeg vlogget, men så valgte jeg heller å ha livestream, så ble det livestream. Åh, nå ble det to kameraer her, det ble litt sånn... Halla! 48 timer senere, nå er Ole her. Ja. Og sist vi sås, så var jo det når jeg hadde livestream, og vi livea... Ja, vi sås sist i stedet når vi hadde livestream, og... den hadde jeg sånn cirka 2 timer, mens jeg ventet på Ole, så... Sorry, jeg måtte helt, vi må helt opp her. Jeg og Nelle burde ikke også nærme hverandre lenger. Nei, vi gjør ikke det. Det begynte med at vi bodde nærme hverandre, så flyttet jeg jo litt lenger vekk, så flyttet jeg enda lenger vekk. Så nå skal vi bare chugge litt øl, og så stikker vi ut. Og feirer Pride. Pride. Dette er ikke hoveddagen vår, så hoveddagen vår er på morgen på lørdag. Ja. Men vi skal ha Pride for den. Men jeg vet at jeg sa til dere i stad, eller i dag tidlig, at jeg skulle ha sånn get ready with me mens jeg sminket meg sånn, men jeg fant ut at jeg heller ville gjøre det på livestream, så jeg kommer til å, ja, enten i dag eller i morgen eller noe, gjøre det da. Sånn live-oppdatering, for jeg har fått litt pause fra YouTube. Ja, og jeg lagde vlog i dag. Gjorde du? Ja. Fra VG-lista. Nå er vi på vei, men før det, jeg må bare fortelle dere noe, for i sted så skulle jeg på Kiwi. Du har ikke hørt, jo, hvis du har sett Snap-storyen min, så har du sett det. Det var han fyren. Ja, det var 2 stykker som kom mot meg, og så sier han sånn, wow, you're so beautiful, hi, how are you? Jeg bare, I'm fine, thank you. Bare, can I have your number? Og så slo angsten til da, no, I don't have a phone. Så jeg bare, hva faen er det som lever i 2017 og ikke har en phone, liksom? Har du telefonen i hånda? Nei, heldigvis ikke. Det var det jeg tenkte på, jeg bare tenkte på at jeg hadde hatt mobilen i hånda, det hadde vært sånn, no, it's not working. Just died. Just, oh no, what happened now, fuck. Ja, så nå skal vi ta, skal vi se, den går om 1 minutt. Yes! Ja, det gjør det. Hvis jeg må vente altså 9 minutter for at brikken skal komme. Nei, det er chill. Jeg er utenomålig. Det er en hund der borte som er veldig, veldig søt. Og så sier Ole, ja, men de hundene der, de er litt stygge, for det ser ut som de har vært med i brandulykke. Nei, sorry. Det er jo kjempeslemt. Jeg elsker jo de. Det er så slemt. Jeg elsker de. Det er en sånn der, det ser ut som en bokser, bare at den har veldig små øyne. Dere skjønner hva jeg mener. Hva er det de heter, de hunderasene der? Det er greit å si. Nei, ikke jævlig.
De er så søte. Bare nå, det ser litt ut som de har vært med en brannulykke. Ditt kamera ser ikke ut som et vloggingkamera. Mitt ser kraftig ut som et vloggingkamera. Hva ser mitt ut som da? Jeg ser ut som et sminkespeil. Kan du ikke ta et bilde der? Du har så bra kvalitet på kameraet din. Synes du det? Ja. Du har jo grei kvalitet i år, da. Min, mitt er HD, men det ser ikke sånn ut, altså. Hei, her kom du! Å, vloggingception! Og så fin det var noe. Takk! Nå er alle... Bak. I'm a girl! Alle må gå rundt og vlogge. Skal vi bevege oss inn i parken? Ja, vi er der. Gud! Hallo! Det er sånn, man føler seg så teit sånn, men når man sitter og redigerer, så ser det helt normalt ut. Ja, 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 men det gjør det. Halløys! Men det er så løy da, alle ting går sånn, da bare for halve. Men da blir du ikke flaut til det hele tatt. Neida, nå er det helt flaut. Men jeg er sånn der, jeg driter i om jeg vlogger i offentligheten i det hele tatt. Ja. Klarer ikke det enda, jeg. Gjør du ikke? Ja, i hvert fall når jeg er på små steder, og det kommer én person. Jo, men da er det jo litt sånn... Altså, men det er kjempe mot den mange personer, gjør du? Ja, ja. Men det jeg tenker er at, se for deg at det er FaceTime. Ja, ja, men hallo, det går jo an å bare slå til. Ja, og du skal fortelle om dagen din, liksom. Det er sant. Og ja. Nå forteller man dagen. Dag, altså, hva har du gjort i dag, Markus? Jeg har ikke drikket, så jeg er her, edru. Men jeg har fått penger av tante. Steine bursdagspenger, så nå blir det vodka Red Bull. Men ellers heller i vodka Red Bull. Ole kjøpte to øl, men han orket ikke begge to, så jeg fikk litt av den ene ølen hans. Har du det drikket mye på, kanskje? Nei, det var bare en øl. Det var bare en øl hver. Jeg skal jo på jobb klokka 8 i morgen. Ja, Jesus. Så det er i morgen og lørdag, det tar helt av. Men jeg er sulten. Ja, men skal du spise noe? Og så sa Ole at, ja, men du får ikke lov å ha med deg mat inn på parken der. Det er jo for en typisk tannfestival-greier. Jeg visste ikke det. Åh, nå skal jeg ønske jeg hadde lengre arm. Ja. Jesus. Tre forskjellige kater. Herregud. Men det lukter jo maten. Mat lukter på det. Ja, men festivalmat er fett dyrt, da. Det kan vi se, da. Kanskje vi får spandert på... Kanskje Ole kan få noe spandert hvis han finner seg en lekker... Ja, vi begge to er jo opptatt, så... Ja, det er bare her i jobben. Det er en sånn Ole. Yes, Ole får gjøre jobben. Ja, Nelly får bare ta imot godene. Her er vi. Inngang, Pride Park, free entrance. Free entrance. Fint, fordi jeg har ikke penger. Eller vet du hvem jeg vet i går? Hvem? Joakim. Joakim. Kleven. Joakim Kleven! Han var kjempekoselig. Har du sett videoen vår? Det var den første han sa til meg når han møtte... I love him! I love him! Du ble godkjent? Ja, det var kroppsvisitering rett på tissen. De så ikke pistolen av denne. This will be one hell of a party. Waiting for the time to pass you by. Nå har jeg akkurat, Noah har en sånn bod her. For dere som ikke vet hva det er, så er det en sånn der... De støtter liksom dyr og sånn der nei til kjøtt og liksom, dere skjønner. Så jeg meldte meg inn, så nå er jeg sånn, da betaler jeg 50 kroner i måneden. For å støtte Noah, så nå skal jeg velge meg en sånn der innmeldingsgave, så jeg kan velge en slags t-skjorte som jeg ønsker. Da er vi hele. Åh, nei, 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 så kul. Alle mennesker er jo det. Make love, not burgers. Den vil jeg ha. Nei, jeg har ikke handlet. Jeg meldte meg inn i noe. Ja. Og innmeldingsgave var at jeg kunne velge på meg en t-skjorte. Make love, not burgers. Ja. Åh, du elsker burgers. I could give a thousand reasons why. Opp noen her. Hva heter du? Vil du være med forresten? Ja, ja. Hva heter du? Andreas! Eivind! Finn Eivind! Nå står vi og venter på Samantha Fox. Er du gira, Markus? Nei, jo, litt. Litt? Litt. Jeg kan en sang og en strofe. Touch me, touch me. I wanna feel your body. Your heart is next to mine. Så lenge vi har en øl, så er alt bra. Så lenge vi har en øl, så er alt bra. Det er mitt nye motto. Synes du det? Ja. Jeg kjøpte den på den matbutikken i USA.
Max. Ja. Jeg bestiller burger. Ole må snart dra fordi han skal på jobb i morgen, så vi tar en tidlig kveld i dag. Herregud, se leppestiften min. Ja, ja. Så jeg har nummer 3701, og det tar 150 år før den ferdig, så yeah. Nå har vi funnet oss burgere her, og chili cheese. Kjøpte du det billigste? Mm. Finally home! Neida, klokka jo bare 11:30. Grunnen til at jeg hjemme så tidlig nå fordi at Ole skulle på jobb. Jeg kunne egentlig vært lenger fordi Markus skulle være lenger, men så vil jeg heller forberede meg til morgen og lørdag, så jeg valgte å dra hjem. Men jeg tenkte jeg bare kjapt skulle snakke litt med dere om situasjonen, eller hva som skjer da. Det ikke noe sånn spesielt, egentlig. Men som jeg fortalte om da, så var jo meg gay. Han var i hvert fall hos meg da fra torsdag til lørdag forrige uke, og etter det så var jeg veldig sånn, orket ikke lage videoer. Jeg tenkte, ok, men jeg kan prøve dagen etterpå. Og så kan jeg prøve dagen etterpå, og så kan jeg prøve dagen etterpå, men så ble jeg liksom, jeg ble aldri motivert nok da. Og så på søndag så var det jo klesalg. På mandag så var det YouTube-skolen. Nei, det var det ikke. På mandag så fant jeg på noe med Ole. På tirsdag var det YouTube-skolen. Og i går, altså onsdag, så var det, da var det ingenting som skjedde, tror jeg. Jo, da var jeg hos en kompis, og så spiste vi litt mat. Og så i dag så var det Pride, så nå har jeg i hvert fall fått vlogga litt, da. Men det er i hvert fall grunnen til at jeg ikke har blitt lastet opp noen videoer. Jeg har ikke hatt så mye motivasjon, jeg har liksom bare trengt å ikke tenke så mye på YouTube, egentlig. Har vært i en litt sånn down-periode. Det tok litt på for meg å publisere den videoen et år skadefri. Ikke fordi at det var, altså det var ikke tungt og vanskelig å legge den ut, men jeg får kommentarer på den hver eneste dag, og det liksom minner meg på det her hele tiden. Så jeg må bare få lastet opp noen nye videoer, sånn at det er de jeg får kommentarer på, om dere forstår det. Så jeg holder på å gå ut av den perioden nå, og det begynner å gå bra igjen, måtte jeg si. Det har jo gått bra, det er jo ikke det. Og så er det jo mange som spør, har du fått en kjæreste? Har du en kjæreste? Nei, jeg har ikke kjæreste, men jeg holder på med en fyr. Og jeg vil ikke vise han til dere, med mindre. Altså, hvis vi blir kjærester, så vil jeg liksom vente i et halvt år da. Gjerne før jeg har lyst til å vise han frem, eller vise dere hvem det er. Fordi jeg har veldig dårlig erfaring med å ha med liksom kjærester på kamera, og så har det blitt slutt, og så har flere av dere prøvd dere på de personene. Noe jeg synes er veldig ekkelt. Og de guttene synes at det er ekkelt. Det er i hvert fall grunnen til det, sånn at det er ikke noe vits å mase om, og når kan vi se han, og la la la. Jeg skjønner at det er skikkelig dritt at jeg ikke viser han, men jeg deler som sagt det meste med dere, og da kommer jeg også til å dele at jeg har holdt på med en fyr ganske lenge nå, da. Er det noe mer spes? Jeg og Tina skal kanskje ha meetup i august i Oslo, men det kommer jo mer informasjon om det. Men jeg vlogga jo ikke på VG-lista, da. Det angrer jeg litt på, for det var mye, mye koseligere enn forventet. Jeg hadde jo egentlig ikke tenkt til å dra dit, fordi at det var VG-lista. Jeg så for meg at det skulle komme trippelt så mange dit, som det de gjorde på Gullsnutten. Men det gjorde det jo ikke, så det gikk jo mye bedre enn forventet. Dere var jo så greie med meg, og det var flere som bare, åh, jeg trodde ikke du kom, så koselig du kom, og nå ble jeg glad, så var det sånn, åh, dere er veldig søte. Og så vil jeg takke dere for 35 000 abonnenter, herregud, det er helt sykt. What the fuck? Det er veldig koselig. Jeg skal prøve å få spilt inn under dyna snart, for det er det veldig mange som maser om, og jeg blir så sliten av de spørsmålene, når kommer den videoen, når kommer neste video, la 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 la. Utgangspunktet er at jeg legger opp videoer annenhver dag, men det er ikke alltid det blir sånn, men som regel så er det sånn, så det er det dere kan gå ut ifra. Så er det så mange som maser, og da, unnskyld, jeg vet at det er ikke noe vondt ment. Men det er bare ingen som kan forestille seg hvordan det er, med mindre du kan slite psykisk, da. Og det tar veldig på, men selvfølgelig det er koselig at dere vil tro dere til meg, men det er så mange som blir så aggressive og sier at jeg er et dårlig forbilde, fordi at jeg ikke svarer. Men bare tenk dere, det er liksom 35 000 mennesker som følger meg, og noen skriver på Facebook, og noen skriver på Instagram, og noen skriver, ikke sant, overalt. Så det blir veldig mye da, og det er ikke, nå skal ikke, jeg leker ikke en sånn fucking diva som bare, å, det er så tungt å være offentlig person i Norge, det er ikke det.
i det hele tatt. For jeg vet hva jeg gikk inn på. Eller nei, egentlig ikke. Men dere skjønner hva greia. Dere skjønner greia. Så det er ikke meningen å være kvass og sur, og det virker som at jeg ikke er fornøyd med det livet jeg har, fordi så absolutt er jeg det, liksom. Som dere ser nå, så har jeg jo laget en video, så da kommer det en video i morgen, og i overmorgen for dere. Sånn at dere er beredt på det. Ok, I love you guys. Og så snakkes vi i morgen igjen. Hei då.